Så fin bamse du har. Ja. Jeg ser at du leker mye med den. Selv i timen når du egentlig ikke burde. Betyr den mye for deg? Ja. Vet du hvorfor jeg ville snakke med deg? Nei. Du er så stille, og du har gått med de samme klærne i flere dager nå. Hvordan går det egentlig med deg? Hvordan går det hjemme? Jeg lover å ikke fortelle noe til mamma og pappa, og jeg er her for deg. Helvete, altså. Den ungen, den ødela livet mitt. Jeg hadde alt planlagt. Jeg skulle leve det bra livet. Da er jeg stuck med deg og den jævla drittungen. Hva er det du ser på? Kan du ikke ta meg ved herret av Bamsa? Sean, har mamma eller pappa gjort deg noe vondt? Du vet du kan fortelle meg alt. Og det er ikke farlig å be om hjelp. Gjorde det vondt? Har mamma slått deg flere ganger? Kan du vise meg hvor? Har pappa gjort deg noe vondt da? Jeg skal se på nyhetene. Hvis faen skal jeg se på nyhetene? Du kan se på Bamsebjørn en annen gang! Jeg er redd for at ingen skal tro på meg. Er du fortsatt glad i mammaen og pappaen din? Hvis de ikke slår meg. Jeg ødelegger livet deres. Kom, så går vi til helsesøster. Jeg skal ta vare på deg, vennen min. Jeg vil ikke ha mer vondt.